Håkon Haugli, du administrerende direktør i Abelia. Og disse folkene som sitter her, de nærmeste, de medlemmer hos deg. Blir ikke du litt svimmel av å høre på dette her? Kanskje du ikke det på grunn av du så mye inne i dette. Hvordan vi skal få strukturert dette? For vi skal jo snakke, hvordan bidrar digitalisering, og så vi har lagt til god utvikling i Norge? Kom igjen. Nei, svimmel tror jeg ikke jeg blir, men... Struktureringen av det? Altså, først og fremst begeistring. Altså, dette fantastiske selskaper som får til fantastiske ting. Men også bekymring, og bekymring på vegne av Norge. Går det fort nok? Greier vi å gripe disse mulighetene? Jeg mener veldig grunnleggende, vi har ingenting å frykte fra teknologien. Men en uro jeg har om det går fort nok, greier vi som nasjon, som bedrifter, å gripe mulighetene som kommer raskt, og greier våre myndigheter å omstille raskt nok. Så begeistring og bekymring synes jeg er en mer dekkende beskrivelse enn svimmel. Ja, men det er klart, det dreier seg om arbeidsplasser, det dreier seg om sosial utvikling, det dreier seg om samfunnsutvikling, som Sigve Brekke var inne på. Ja, og jeg tror han har helt rett at vi står i en revolusjon, var vel ordet han brukte, med veldig store endringer foran oss. Så vi står midt oppi det, og vi er kanskje litt snøblinde, fordi vi ser det ikke så godt. Vi vil kanskje se det tydeligere når vi ser tilbake. Men ja, jeg hørte en morsom historie nylig om hva ville overraske en person fra 1950 aller mest, hvis vedkommende kom. Ja, jeg er født i 9 og før. Ja, nettopp. Og du er jo her sammen med oss, men ja, da bare følg meg ja, jeg skal høre på dette her nå. Hva ville overraske vedkommende aller mest hvis han eller hun kom til vår tid? Og svaret var følgende, og jeg synes det tankevekkende. Vi går med en ting på innerlomma som gir oss tilgang på all verdens kunnskap, men vi bruker den til å se på bilder av kattunger og krangle med fremmede. Og poenget er jo at teknologien den er der, men det er jo vår evne til å utnytte teknologien fornuftig som er det kritiske. Og denne utviklingen går raskt, og vi som bedrifter så tror jeg mange føler panikk, eller i hvert fall en viss grad av uro, for at hvordan skal vi møte utviklingen? Og som nasjon er dette ganske grunnleggende, og jeg mener at vi vet veldig godt av mye av det vi skal gjøre, men vi gjør for lite av det, og det blir for smått. Og batterifergene som er nevnt tidligere her i dag er et eksempel. Vi har altså kun én batteridrevet ferge, selv om jeg tror det er vel ingen i dette rommet, og knapt noen i Norge som mener det er en dårlig idé at vi har batteriferger. Men nå skal jeg høre, sånn som vi gjør det videre nå, så er det de tre som representerer bedriftene som går inn i samtalen sammen med deg, og så kan dere oppsummere til slutt. Det er sånn vi avtalte det. Og Hege Skryseth, du mener det er noe i betingelsene, i rammene, i måten både forskningsinstitusjonen og myndighetene driver dette på, som ikke er godt nok for den tiden vi skal inn i. Ja, altså, først så må jeg si at vi i Kongsberg-gruppen har jo et veldig, veldig godt samarbeid med både forskningsinstitutter og akademia. Men så er det noen ting med dette disruptive skiftet, da, som det digitale er, og det temposkiftet som er i det digitale, hvor jeg tror at vi alle sammen må sørge for at vi kommer vesentlig raskere fra den gode ideen til industrialisering, kommersialisering. Og i det så er det jo sånn i Norge at de aller fleste selskaper er relativt sett små. Altså 99,4% av selskapene i Norge har under 100 ansatte. De har få eller ingen ressurser utover det som de må på en måte håndtere i det daglige. Og da tror jeg at vi må tenke på hvordan vi kunne gjøre virkemiddelapparatet vårt lettere tilgjengelig. Er det for distribuert i dag? Er det for komplekst? Er det for vanskelig på en måte å orientere seg i? Og er det for omfattende prosesser? Og ulike prosesser? Det tror jeg er noen sånne spørsmål da, som vi har behov for å diskutere. Ja, og hvem skal diskutere dem ordentlig med? Nei, det er jo naturlig med noen politikere, det er det ikke det. Jeg kan diskutere med Håkon da, så kan han hjelpe meg med den politikerpraten. Ja, akkurat. Ja. Sigve Brekke, da jeg snakket med deg på telefonen, så sa du at skal vi si, det som gjelder både rammer og institusjoner og myndigheter er for dårlig til å pare beina. Det var det du sa. Vær så god. Ja, og det går litt tilbake til det Håkon sier. Er vi forberedt på den hastigheten vi står for? Og dette går jo mye, mye fortere enn det vi har sett noen gang før i forhold til utvikling. Og det som jeg virkelig er bekymret for er tre ting. Det ene er at det er globale aktører som kommer inn her og på en måte
tar disse posisjonene uten at norsk næringsliv henger med I timen. Det det første jeg bekymrer meg for. Det andre jeg bekymrer meg for at at norsk næringsliv ikke godt nok greier å skjønne hva som foregår ute med kundene. For det, det som jo også her skjer jo at på en måte maktstrukturene I det å drive forretning blitt snutt helt på huet. Det jo kundene som nå sitter I maktposisjoner. Det kundene som har mulighet til å kunne bevege seg hvor, hvor de vil I det digitale verden. Og du, du som bedrift på en måte sitter seg igjen litt I baksetet. Og det tredje at det, som du sa, at vi ikke greier å pare beina nok. At utdanningsinstitusjonene, forskningsinstitusjonene, norske bedrifter ikke parer beina godt nok for å se den, den utviklingen som vi står overfor. Og der tror jeg at, at, at Norge har en fantastisk mulighet. Altså, det jo, hvis du, innenfor min business, da, det var Norge som utviklet den analoge standarden på telefoni for 20 år tilbake. Nordic Mobile Telefon var den analoge standarden. Det var Norge sammen med, Norge, med Sverige og Finland som utviklet GSM-standarden. Det var Norge som var blant de første også til å innføre 4G-standarden. Altså, vi har en lang teknologisk historie der vi faktisk har greid å ta disse posisjonene og skjønt hva som kommer. Men akkurat nå så synes jeg at vi ligger litt for mye på herlandet, og det dreier seg om et par beina. Men det også et kulturproblem og, og et mentalitetsproblem? Hvor vi ikke helt ser hvor vi for det du snakket om startups I Sverige. Ja. Ikke sant? Og det, det ser du at det for lite av, eller for få, som kaster seg på den, I den, akkurat I den situasjonen vi I nå. Nei, jeg vil ikke kalle det kulturproblem. Jeg vil kalle det som Holkon sier. Det et fartproblem. Fartsproblem, ja. Vi ikke forberedt på hvor fort dette går. Vi ikke forberedt på den vanvittige utviklingen som dette her medfører. Og ikke bare her I Norge, men hele verden. Altså, verden blir global, og vi drives av de der globale strømmene, og så blir vi hengende litt etter igjen på, på lasset. Tore Lyse, du var jo inne på dette, hvordan kunne man også få flere små bedrifter til å bli med på dette? For det hjelper ikke bare at lokomotivene eller de store gjør dette. Nej, men det begynner jo mye med de store. Jeg tenker at forbedring og innovasjon jo litt to sider av samme sak. Og jeg enig med Sigve, jeg tror mange at mange av bedriftene ikke klar over hvor fort de teknologiske mulighetene kommer. Hvordan rigger bedriftene styrerommene sine I forhold til digital kompetanse, det jo en ting. Hvordan får man til dette samspillet mellom næringsliv og det politiske I forhold til rammevilkår. Det nye arbeidslivet, hva slags regulering og arbeidsmarkedspolitikk må man ha som fremmer... For, reguleringene for tøffe? Det kommer vi til for tøffe, men de rigget for å hemme eller fremme omstilling? Ja, men altså den klassiske sosialdemokratiske modellen, da, for å bruke et sånt ord, den litt utdatert akkurat nå? Det noe som trengs å skje politisk for at man skulle henge med I denne farta? Håkon? Haugli? Nei, jeg mener ikke det. Altså, jeg mener det ligger grunnleggende gode kvaliteter I det vi kan kalle den norske modellen. Blant annet kort avstand mellom beslutningstaker og, og den som på gulvet. Vi skal bruke et sånt begrep. Blant annet så har jeg hørt, og jeg tror det helt rett, at en norsk manuell operatør gjør det som en ingeniør gjør I Tyskland. Og det klart det veldig produktivitetsfremmende. Men kanskje skal vi snakke litt mindre om den norske modellen og litt mer om den norske propellen. Altså få litt mer fart på, på noen av disse prosessene. Det handler om å stokke beina bedre. Og det noen utfordringer med næringsutvikling I Norge. Det veldig mange selskaper begynner her, og alt for tidlig kjøpes de opp av utenlandske selskaper og flytter ut. Ja, ja og det, det vil jo fortsette å skje, ja, det, hvis man ikke gjør noe. Ja, det man må til for at det skal endres. Ja, det handler om attraktivitet. Norge må være et attraktivt sted å drive næringsvirksomhet I bredden, og det en lang rekke faktorer som avgjør det. Mange har vi på plass, men en del kan vi gjøre noe med. Men det handler også om tilgang på kompetanse, og jeg tror kompetanse et veldig viktig nøkkelord for å møte opp den utviklingen vi I. Vi, det jo sagt om Norge at vi har en mastersyke. Jeg helt uenig I det. Jeg mener vi egentlig har en, hvis vi har noe, har vi en bachelorsyke. Vi må sørge for at vi både har kompetente fagarbeidere og kompetente master- og doktorgradstudenter som kan drive, og, drive denne utviklingen. Det, hovedproblemet vårt at for mange ligger på midten av dette spektret. Og så må vi, det jo tankekors, Norge styrterike, men pengene finner ikke veien til de grønne innovasjonene.
Og det berørt, Alexandra Bekkjørv sa det vel I sin intro også, det et spørsmål om privatkapital, og det et spørsmål om hva det offentlige kan bidra med. Det må vi snakke om, og det for meg I hvert fall noe vi bør diskutere I bredden, skattesystemet vårt for eksempel riktig innrettet for den omstillingen, helt enig med Toril Nag. Det egentlig ikke et spørsmål om det mer for mye eller for lite, men det riktig rigget? Og nå kommer anledningen med Scheel-kommisjonen. Du, jeg skal ikke spørre om skattesystemet, skjønner du? For det skal vi, til, det skal vi ta litt opp. Jeg så det på deg. Du så, ja, du så litt sånn ut I ansiktet. Nå tenkte jeg, nei, jeg skal ikke spørre om det. Men vi skal gå til et av poengene hans, nemlig tilgangen på kompetent arbeidskraft og gode medarbeidere. Har vi nok å hente opp for gjennom det norske utdanningssystemet? Får vi gode nok folk? Altså, I Norge så har vi jo I underkant av 30% som har utdanning på høyere nivå, så jeg veldig enig med Håkon, og jeg tror at vi må fortsette å holde trykk på kvaliteten I utdanningen og sørge for at vi får flere til å fullføre mot master og doktorgrader. Det helt avgjørende, I hvert fall for et selskap som oss, å få tilgang til den. Men dere må rekruttere andre steder fra enn I Norge, ikke sant? Ja, men vi syns vel I og for seg at vi har jo faktisk 65% av de ansatte I Norge, vi. Ja. Og de rekrutteres jo, som det I hovedvekt også nordmenn, selv om det noe mangfold. Og vi fornøyd med den kvaliteten vi kan hente ut I det. Men det jeg ser at for eksempel når jeg var I Microsoft, og Microsoft da kjøpte opp et miljø som het Fast på den tiden, så var jo noe av bekymringen deres var tilgang på arbeidskraft. Og det det amerikanerne veldig raskt kommer inn på, ikke sant? Det nok arbeidskraft, eller skal vi bare flytte miljøet middelbart til USA, hvor vi helt sikre på at vi får top-notch folk da? Så det nok et fokus vi trenger å ha, altså. Det ikke noe tvil om. Tore Lyse først, så Sigve Brekke. Jeg tenker at I forhold til det med fart, så handler det kanskje også om en manglende kriseforståelse. Vi tror ikke vi trenger å omstille oss. Det jo en svøpe at vi har oljen. Ja, vi en krise? Vi jo en krise. Ok. Og fortsatt så oljen såpass comfortable for oss at det blant politikere virker det som det en betydelig forståelse av en stor omstilling og en krise eller en revolusjon, kall det hva du vil. Men I Norge så det fremdeles en oppfatning av, jeg har en skokk med unger, og en av de var på veiledning til videregående I går. Og han kom hjem og sa, mamma, de sa vi måtte gjøre det vi hadde lyst til. Så sier jeg, ja, du kan gjøre akkurat hva du har lyst til så lenge du blir ingeniør. Og det var han ikke enig I. Så jeg tenker det jo en mangel på vilje til å styre, og det også en mangel, det jo en del frustrasjon rundt at vi har jo I alle fall ett supert universitet I Norge, og det ligger her I Trondheim. Så la oss si, vi har I hvert fall det, og kanskje flere om den. Vi har kanskje litt for mange universiteter. Det jo en veldig politisk ukorrekt ting å mene I Norge. Alle skal få lov å sette universitetet der de vil, og de retningene de bygger opp, det de vil. Og når folk velger studier, så får de akkurat like mye studiestøtte og stipend, uansett hvilken retning de tar. Så høyskolen kunne holdt seg I Stavanger? Nå trenger vi ikke ta akkurat den Stavanger Universitet, men jeg tenker at det har litt mer styring på hva det vi ønsker å stimulere til. Sigve Brekke, kompetent arbeidskraft, gode nok folk. Går det an å flytte all Telenors innovasjonsvirksomhet på digitalisering, hele greiene, til Norge? Ja, det går an. Det går an, ja. Ja. Og jeg mener at kompetansetilgang ikke hovedproblemet. Og når jeg snakker på et par I beina, så synes jeg det blir uriktig og også på en måte bare skyte på myndighetene. Ja. Det dreier seg også I veldig stor grad at næringslivet selv må se opp et par I beina. Hvis du for eksempel tar en tur til Stockholm da, eller til miljøet rundt Nokia I Finland, eller til Silicon Valley, så ser du at de miljøene som utvikler innovasjon, det jo noen av disse enkeltmenneskene som jobber I forskjellige bransjer, sågar I konkurrentbransjer, møtes for å utvikle ideer. Og veldig mye av innovasjon drives av det. Drives av konkurranse mellom småbedrifter. Drives av folk som beveger seg litt fra ene bedriften til den andre bedriften. Drives av at næringslivet I sammen på en måte setter noen agendaer. Og det har vi jo ikke noe særlig tradisjon for I Norge, for å bare snakke rett ut. Ja. Og innovasjonsevnen vår ikke god nok. Hege Skrytseth. Jeg opplever at vi har en rekke både imponerende og sterke spydspissmiljøer innenfor teknologi. Og det flere eksempler på det også på scenen her I dag. Inkludert Kongsberg-gruppen, ikke sant? Ja, uten tvil. Altså, jeg må si at
när jag kom till Kongsberg och fick se den positionen det sällskapet har inför en räcke högteknologiska miljöer på en global basis med 8000 anställda. Det är fantastiskt. Och konkurrerar med sällskap med 350 000 anställda internationellt. Så vi har många flotta miljöer, det var det jag egentligen skulle fram till. Många flotta miljöer, men jag tror vi trenger att få lite samlat kraft. Och det är faktiskt få samlat kompetensen vår då, i förhåll till en del av de skiftena som vi ser nu. För jag tror vi opererar dels lite på var vårt huvud och så har vi väldigt god drahjälp från forsknings- och akademiamiljöerna, NTNU bland annat. Men jag tror hvis selskapene også kunne komme noe mer sammen i forhold til innovasjon, så tror jeg det hadde vært verdifullt, og ikke minst i forhold til urskogen av små selskaper. Sigurd Brekke. Ja, og dette er jo, Kongsberg-gruppen er jo et veldig godt eksempel på det. Altså, går fra KV, konkurs, og inn til hva Kongsberg-miljøet i dag har utviklet. Og er det noe som jeg oppfatter at nordmenn er veldig bra på, så er det jo dugnadsånd. Det er på en måte å komme sammen og så fikse et problem. Og her kunne vi brukt litt mer dugnadsånd. Kunne komme i sammen og sett på hvordan kan vi som nasjon, både næringslivet og andre stakeholdere, sørge for at vi tar en posisjon. Og, er dere i Telenor god nok til å samarbeide som over? Nei, ikke det. Nei. Nå er Telenor en reise også da, å gå på en måte fra en forvaltningsbedrift, og inntil, så det var også en dugnadsånd. Men generelt så er vi ikke gode nok til å snakke om disse tingene her. Dette bør jeg kanskje ikke si, men det er jo ikke noe i veien for at Lyse og Telenor kan samarbeide med å utvikle smarte kommuneløsninger, eller smarte byløsninger. Vi må jo ikke konkurrere oss i her for å finne opp gruttet. Det går an også og den der samarbeidsånden der, og der en og en blir mer enn to, det er det som må til. Har du lyst til det? Ja. Nå er det på film, sier jeg. De sier jo at competition is the new competition. Så det å samarbeide med konkurrenter er jo ikke fremmed, men da kom jeg jo på noe Einar Førde sa om å forhandle med Telenor. Kan du huske det? Ja, men det er lenge siden. Han sa... Ja, men altså du som er... Ja, hva sa han? Han sa at det å forhandle med Telenor er som å munnseks med en haj. Ja. Var det jeg trodde vi skulle få utgått her i dag, men det er greit. Det er greit. Vi tar det med. Så prøv av maritim operasjon. Det er ikke noe å le av. Ikke det, nei. Nei, men du, dere eies jo av 16 kommuner, er ikke det riktig? Ja, og for å svare litt mer seriøst, så er jeg jo helt enig med Sigurd Brekke. Det er ingenting i veien for at selv om vi konkurrerer på fibernett, så kunne vi samarbeide på... Smarte hjem, det vil jeg tro ville løfte av begge satser. Så det er smarte kommuner og smarte hjem, det er nå den nye samarbeidskonstellasjonen. Synes du det høres lovende ut? Skal det ikke samarbeide med deg? Jeg kan samarbeide med mange andre, vet du. Ja, ja. Du, det du har hørt nå, Håkon Haugli, vi må passe på at vi ikke blir for familiære her. Ja, kanskje. Ja. Det du hører nå begynner den optimismen å blåses opp igjen. Er det noen begrensninger i... Altså, dere blir veldig optimistiske på tross at dere vet at å få dette til å gå ordentlig godt i Norge er vanskelig. Og du har jo snakket om de internasjonale selskapene, og de er medlemmer hos deg, og så er det ikke det? Jo, men jeg er veldig glad for at vi kom over i et litt mer positivt spor her. Altså, det er utfordringer, men det er også fantastiske muligheter å... Nesten uansett hvilket spørsmål vi stiller, så er jo digitalisering en del av svaret. Det handler om å gi bedre helse eller klima, det handler om Norges produktivitetsutfordringer, og ikke minst Norges evne til å utvikle eksportnæringer. Og noe av det som privilegiet jeg har i min jobb er å møte bedrifter, og jeg kan jo bare nevne en, da, Highsoft, som er i Sogn og Fjordane, som var en fyr som målte... Torstein Hønse heter han, som målte snødybden på Vikafjellet og gikk hjem og skulle prøve å illustrere dette grafisk. Det fanns ikke noe godt program, så han lagde like godt et sånt program selv, og i dag selger den bedriften til 70 av verdens 100 selskaper. Altså, vi har den type fantastiske miljøer i Norge. Utfordringen er å få flere av dem, og jeg tenker et tema vi kommer sannsynligvis Mariana Mazzucato i morgen og sier noe om, det er jo hvordan kan samspillet mellom det offentlige og næringslivet være godt? Hvordan kan det offentlige initiere etterspørsel som fremmer innovasjon. Det er et kjempeviktig tema. Og bruke mer penger på det, sier hun også, ikke sant?
Ja, det sier hun helt sikkert. Nå har ikke jeg hørt det innlegget, men hun har skrevet en bok. Men det viktigste er jo at det offentlige stiller funksjonskrav. I stedet for å etterspørre stearinkvalitet, etterspørre belysning og kanskje få en lyspære. Og det er jo innovasjon gjennom å stille funksjonskrav i offentlige anskaffelser. Og mitt poeng er ikke å plassere hele denne utføringen på myndighetene, men vi har et potensial i et bedre samspill mellom et oppegående teknologi- og kunnskapsnæringsliv og myndigheter med noen helt konkrete utfordringer de ønsker å få løst. Og der ligger det næringspotensialet for Norge. Hvis vi evner å møte eldrebølgen og utvikle gode klimaløsninger her hjemme, så har de eksportpotensialet. Hvis vi evner det, ikke sant? Hvis vi evner. Ja. Arvid Ahlén. Hvis jeg skal oppsummere, så hører jeg jo at jeg tror hele salen og de som har innledet har en grundläggande begeistring och ha grepet möjligheter men samtidigt då en oro för om vi som det land vi är med det särtryck vi har grejer och griper dessa tungt nog om vi grejer och gå samman och bli starka nog I den globalisering som vi är inför men de historierna vi har hört eller och som vi har sett I Norge vi har sett Kongsberg fra det var til det er. Vi har sett Telenor fra det var til det er. Vi har sett lyset. Vi har sett leverandørindustrien utvikle verdensledende posisjoner. Sånn at grunnlaget for å være optimistisk må være veldig godt. Men jeg tror diskusjonen har pekt I retning av kan vi ta enda mer innover oss de betingelsene som det selv om Støre går imot at vi et lite land, det landet vi med de særtrekk vi for det at vi skårer dårlig på innovasjonsindeks, har også med de særtrekk vi har. Og der tror jeg at det dere snakker om nå, politiske rammebetingelser, politiske mål og betingelser, samtidig som næringslivet, og særlig de tunge aktørene, engasjerer seg helt konkret, som Håkon sa, for hva det som flaskehalset, hva det som gjør, at vi kan gripe disse mulighetene enda bedre. Så da må også forskningsrådet omstille seg, ikke sant? Forskningsrådet omstille seg, sier du nå allerede, ikke sant? Forskningsrådet begynte sin digitalisering for 12-15 år siden, og har forstått at vi må være med på dette også I vår egen tjenesteleveranse, det noe en ting, men også det at vi på høyden godt nok inne I aktørbilder, skjønner trendene, vet hvor vi skal være med og sette retning. Det en kjempeutfordring. Lise Randeberg, du har etterlyst fra ord til handling. Begynner man å nærme seg nå? Ja, altså det jo veldig deilig å sitte her og høre. Jeg kjenner jo at jeg klør. Jeg har lyst til å være med I diskusjonen her nå. Men sånn ble det. Ja, det deilig her at det ingen som redd for teknologi. Det veldig fint. Men det vi må passe på at vi ikke ender opp som et menighetsmøte samtidig. At vi ikke bare sitter og snakker om at norsk infrastruktur så bra, og alt så fint og flott. Og jeg synes det bra at de som har vært med I diskusjonen her nå også peker på konkrete utfordringer som vi kan ta tak I, og som vi kan begynne å gjøre noe med. For det der vi skaper endring, det der vi skaper dynamikk. Og så må jeg jo bare kommentere det som Håkon Høgli sier. Altså vi pleier å være ganske enige da, de dagene vi ikke forhandler lønn. For det jo noe sånn at de bedriftene han har som sine medlemmer, det det mine medlemmer som jobber. Sånn at vi har mange felles interesser, men jeg må jo kommentere det der han sa om den norske modellen, at vi snakket for mye om den norske modellen og for lite om propellen. Jeg tror jo at den norske modellen propellen. I mange tilfeller I den her utviklingen. Og det et stort fortrinn som vi skal passe på at vi ikke skusler bort. Ellers så, det med kompetanse synes jeg også litt interessant. Du har 20 sekunder på det. Ja. Tekna har over 12.500 studentmedlemmer. Vi spør dem som slutter I studiet hvert år, hvor får de seg jobb? Nå ser vi en endring. I fjor var det 40% som gikk til olje. I år det 13. I år går de til bygg og IKT. Da, kanskje det tenkt for fremtiden. Jeg dere. Har trua. Ja, vi kommer til å takke dere, og på veien ned så kan du si noe, Tore Lyse, på, for du ønsket å si noe på 20 sekunder, men dere må ned herfra, alle sammen. Tusen takk skal dere ha. Ja, du kunne gjort det. Det jeg hadde tenkt å si var at
I den grad det skal være samspill mellom politikere og næringsliv, og det skal det jo. Så der kommer jo til å være en del motkrefter. Og der tror jeg at næringslivet ser jo insentiver selv i å forbedre, innovere og digitalisere. Men det vil være en del motkrefter som går på velferdsstaten og folk i arbeid. Og der er det en del ting vi må gjøre annerledes enn før, for at de motkreftene skal bli mindre. Ja.